er det bare meg, eller teller på det de som faen rundt i ringen her? Jeg tar på etter 1-1 over. En på bare vent med kontakt over. Chris, jeg treffer i armen rimelig hardt. 98 F-16-2-2, jeg tar Chris? F-16-2-2-1-1. Chris, er du skadet? Skal jeg ta og sjekke på Chris? Hallo? Hva faen skjedde?